Ja, du som sitter på scenen og spiller i dag, Rune, men om lørdagen, da blir det andre toner her da? Da står jeg på andre siden her og skrur på mikseren, og da er andre som spiller, ja. Stine Bogsveen og Jo Ranheim som tar turen. Så det blir veldig fint. Da er det klart for din første konsert her i Låven. Fortell litt om konsertscenen av de her. Jo, her har vi da en gammel tømmerlåve som er... Vi har nå ryddet ut og gjort om til et intimt scenelokale. Satt opp stolerekka bak her og innredet en koselig liten scene her. Satt opp anlegget, og det begynner å bli klart for konsert på lørdagen klokka 7. Ja. Mm. Ja, hvor mange har du plass hatt? Nei, det skal fint få inn 25 stykker. Så hvis noen vet at de skal, så kan de lønne seg å skaffe seg billett allerede. Mm. Intim konsert det her. Det er intimkonsert, absolutt. Her får du komme tett på musikken og historien. Så det. Og så er det et nytt konserttilbud på Røros? Det er en helt ny scene som blir prøvd for første gang på lørdag. Vi har jo en litt større scene i etasjen over her som vi har brukt litt tidligere. Litt mer sånn lovefest-scene. Men her er altså intim scene i etasjen under, og det som er litt kult er at vi har studio vegg i vegg her, som vi kan ta opp i flerspors opptak, profesjonell lydkvalitet, som da kan bli til en utgivelse for artisten. Så live in Røros, ja. Kan vel bli noen plater av det fremover nå. Men aller først, du Stine på lørdagen. Stine er den første som skal spille, ja. Og innvies gjennom, rett og slett. Så det er fint.